er en fantastisk ball igjen, og så snubler han litt hele hans, og se hva en spiller med selvtillit og evner gjør. Det er en kunstavslutning fra Paul André. Barantes med framover. Slipper den til Barantes, og der viser han hva han kan, Barantes! Det regissøren Mikael Barantes med et hælspark fra øverste hylle, og en praktfull avslutning fra Mossa til Laue. Andersen. Drosjek har tatt plass ytterste venstre igjen. Så det Remi Johansen!